God morgen. Det er onsdag, og jeg skal jobbe noen timer. Og så skal vi hjem, så skal jeg hjem og så gjøre meg klar og sånn til vi skal til Oslo, så det gleder vi oss veldig til. Så let's start our day, sier jeg bare. Vi er på vei til Oslo! Oslo! Det ble litt forandring i planene, så som dere ser så sitter vi ikke på toget. Vi regnet litt på det, fordi for det første så var det buss for tog fra Vestby, så uansett hvilket tog vi tok, og det var vel sånn på vei hjem nå, regner jeg med. Ja, som driver jobber på linjen. Ja, så hadde det blitt buss for tog. Ikke det at det nødvendigvis er den største krisen i verden, men vi regnet litt på det, og prisen for å stå parkert i Oslo og toget for meg og Guro hadde blitt så å si nøyaktig det samme. Så da fikk Guro lov til å ta valget om hun hadde lyst til å kjøre eller ikke, og da tok vi liksom greit bilen. Men vi kommer til å parkere på Oslo S. Ja. Fordi at vi kjører ikke noe lenger enn det. Men så... Jeg vil ikke surre meg ned til Aker Brygge med bil, for å si det sånn. Nei. Så vi tar oss og parkerer på Oslo S, og så skal vi gå ned til Aker Brygge, og så skal vi møte Grim og Thea der halv... Eller Thea halv fem. Ja, vi skal møtes ved latter. Ja, ved latter halv fem. Så exciting! Jeg sa til Guro i stad at jeg håper at vi lever opp til forventningene deres. Jeg merker jeg er skikkelig nervøs. Ja, jeg er ikke nervøs for at jeg ikke skal like dem, for det vet jeg at jeg kommer til å gjøre. Men jeg er litt nervøs for at de ikke skal like meg. We have issues. Så, nei da. Jeg føler meg også utrolig overpynta, for jeg har på meg sminke for første gang på en og en halv måned eller noe. Så jeg føler meg skikkelig dum, men... Jeg glemte å ta med meg noen billettene. Jeg har med meg... Epic fail! Jeg har med meg et par ekstra ting, hvis du vil låne. Why? I don't know! Tilfellig jeg synes denne ble litt for sterk. Jeg vet ikke hva jeg synes. Ok, kanskje vi kan kjøpe noe. Hæ? Kanskje vi kan stå... Vi skal gå fra Oslo S til latter, så... Jep. Kanskje vi kan stå inn i en butikk. Kanskje det blir en liten shopping-runde. Så, nei da. Da er vi på vei. Vi skal begynne i regjeringen. Jeg har på følelsen at jeg har vært et eller annet sted og spist i nærheten her. Oslo! Jeg må ta på meg solbrillene. Guro var litt sånn, nei det er jo så... Jeg var litt optimistisk. Jeg var fra Pink Monkey. Løven får jeg med denne. Gjør jeg vel. Vi er turister som følger GPS. Jep. Vi har noen 9 minutter til vi skal møte Thea og Grim, og ellers hadde vi ikke gått etter det, så hadde vi jo aldri... Da hadde vi ikke vært her, for å si sånn. Jeg skal gå over veien her, jeg. Ja, det hørtes nesten litt sånn ut. Alle på latter er jo svensk. Ja? Se hvem vi er sammen med! Hei, hei! Har vi noe mellom tennene? Nei, det ser veldig bra ut egentlig. Det er flott. Jeg skal på scenen, så det er greit å vite. Men igjen, hadde det vært morsomt. Ja, det hadde vært morsomt. Alle slike ting er sånn folk lærer. Jeg tror du skal sette på noe i. Ja, skal vi plante noe? Bare på gøy. Bare på gøy. Ja. Ja, så dere er i Oslo altså. Vi er på storbyferie fra Bergen. Ja. Det var deilig å komme back fra regn. Det var liksom... Det var typisk Bergen-vær, for å si det sånn. Ja, det er jo farlig å gå ut. Hvis du har underbitt. Ja.
Det er faktisk ikke, jeg kan ikke ta kredit for den vitsen, det er en annen vits. Ja. Den har jeg hørt et sted, det var ikke min vits. Men det har regnet så inn for jævlig det siste. Så å komme til Oslo, det er akkurat som å komme til Spania. Ja, og det er jo ikke akkurat den varmeste dagen i dag, egentlig. Nei, det er jo 15 grader. Ja, det var... Det er tropevarme, det er for oss. Ja. Så kjekt. Så det er 5 dager i Oslo, som heter Tønsberg en tur. Tønsberg, ja. Ja, men første gang for min... Ja, er det det? Ja. Ok. Altså... Okay. Hvis det er fint vær. Ja. Ja. Så gå på brygga på Tønsberg der, liksom. Åh, oh, det er så fint. Skal du ha show? I Tønsberg, ja. Som godt venter. Ja. Kommer grammatikken nå fra siden her? Mamma bor i Tønsberg. Ja. Ja, så da skal vi ha ferie. Nå er jeg på jobb. Ferie, liksom. Ja. Nå jobber jeg jo på latter. Men jeg er på ferie. Ja, du er på ferie. Jeg jobber bare 15 minutter dagen nå, men allikevel jobb. Ja. Så det blir vel det lengste vi drar hjemmefra, det er Tønsberg i år. Ja. Ja. Og der skal dere være hvor lenge sover? Ikke lenge. Fire dager. Fire dager. Ja. Ja. Skal dere kjøre, nei, flyr dere herfra? Vi fløy hit, første gang vi fløy med babyen vår, og det var spennende. Stress. Ja, det gikk fint. Nei, vi skal ta toget til Tønsberg. Ja, veldig lurt. Fly fra Sandfjord hjem. Ja. Fly fra Sandfjord hjem. Skal vi ikke sette deg i salaten? Pia med barnebakt borti her, det går kjempefint. På Instagram. Er du spent, Pia? Ja. Det her blir bra, ja. Jeg gleder meg. Skal vi se? Men skal vi betale her nå? Nei, jeg tror ikke det. Ja da. Her skal vi betale da, sikkert. Ja, men her tar jeg altså... Min... Det var egentlig litt deilig å gå nå, selv om det regnet litt. Ja, det var det. Synes jeg i hvert fall. Men det slette håret mitt, det er ikke slett lenger. Ikke når det regner, men fy søren så moro vi har hatt det. Ja. Det er sånn der, og jeg, det her er sånn typisk sånn, for nå synes jeg det var nesten så jeg fikk litt sånn tår i øya fordi vi skulle gå fra dem. For jeg har hatt det så utrolig gøy, og da blir det alltid litt trist. Men heldigvis nå er det ikke mange ukene til vi skal til dem. Og da er det litt... 350? Hæ? Det var ikke gærent. Nei, herregud. Vi regnet jo på at det kom til å bli mye dyrere enn det. Ja, altså vi tenkte jo det at... Det kom til å bli... 600 kroner regnet vi på. Ja. Og så... Matta til Guro, vet du. Nei. Jo, men vet du hva jeg lurer på om det kan være? Nei. Jeg lurer på om det kan være det at... Ja, men Guro, den er her. Ja, der står den jo. Står helt alene, ikke vanskelig å se i det hele tatt. Jeg lurer på om det kan være, er det at vi har stått såpass lenge at det går som en dag. Så 350 var maksprisen for et døgn. Ok. Så vi har stått såpass mange timer at de tenker at... Her skulle vi stå et helt døgn, men da var det jo absolutt verdt å kjøre. På vei, hei Matt. Vi kommer til å vlogge litt når vi kommer hjem også, bare sånn for at nå ser dere oss jo unntatt det ene øyeblikket vi kjører under gatelys også, så ser dere oss litt bedre. Men jeg måtte bare, jeg er sånn lykkerus jeg nå. Jeg har hatt den mest perfekte dagen noensinne i Oslo, og det å få treffe Grim og Thea, og tingen var det at de var akkurat sånn som jeg trodde de skulle være, og så er det litt grann det der med at og jeg og Guro har opplevd det en gang før med Helle også, at man treffer folk, og så kommer man så, i hvert fall fra min og Guros side, at man kommer så godt overens med dem, og så har man på følelsen at man har kjent dem i mange år, ja. For de er så lette å prate med, og nei, jeg snakker mer om dem når vi kommer hjem, for jeg vil liksom at dere skal se det. Her blir det slitsomt å sitte og se på det. Det er bare sånn mørk, svart screen. Det er sånn vi skal vlogge hver gang nå. Når vi ikke vil synes, så bare svart, og så bare hører du oss prate. Vi hadde nesten helt glemt at vi skulle hilse til en hel haug med folk i vloggen i dag. Så vi skal først hilse til Alva. Hallo! Når Guro slutter å gjespe. Og så må jeg bare inn på bildene mine. Vi skal... What? Jeg må lese, skjønner hun.
Det kan hende høre regnet, fordi det regner nå så inn i granskene. Ja, men... Emalina, Endre. Ja. Ja. Ja, hvis det er navnet ditt, så var det et navn jeg aldri har sett før, og sorry at jeg ikke klarte å si det. Og så skal vi se, det er flere vi skal hilse til, skjønner du. Jo, vi skal hilse til Maren. Hei, Maren. Maren. Og så skal vi hilse til Martine Åser. Hei. Og så skal vi se. Vi skal hilse til Maria og Emilie. Hallo! De sendte meg en Snapchat i går, så det var veldig hyggelig. Ja, da var hilserunden over for denne gang. Nå skal vi prøve å gå inn uten å bli gjennomvåte, men det tror jeg ikke kommer til å gå. Det regner veldig. Se hvordan det regner. Jeg vet ikke om dere ser det, men kanskje dere bare hører det, men... Herregud! Hjelp! Oppsummering av dagen fra krølltoppen som har gått ut i regnet. Vi løp fra bilen og inn, og det er det beste jeg har løpt på mange år, så det var jo... Det var fin øvelse fra når jeg skal løpe fra zombier. Ja. Ja, for å oppsummere dagen, hva kan man si? Det har vært utrolig bra, og... Altså, en så perfekt dag. Jeg hadde det så utrolig koselig. Mm. Det var sånn, det var vondt å dra fra dem. Jeg bare, nei, det er så lenge til vi skal til dere. Mens jeg kanskje skal få lov til å gjøre andre ting også. Men det var bare, altså, vi kan jo bare snakke for oss, holdt jeg på å si da. Ja. Men snakk om å komme så godt overens med folk. Mm. Og jeg må si det at jeg ble nesten litt sånn rørt, fordi at Grim hadde liksom... tenkte på det med angsten min, og liksom passet på at jeg visste hvor jeg kunne sette meg, så ikke det var veldig mye folk, og var liksom sånn, ja, går det greit? Det kan jo bli mye folk, og jeg liksom, nei, det går helt fint. Men det bare betydde veldig mye for meg at han faktisk hadde tenkt på det. Mm. Men så utrolig morsomt stand-up show. Jeg har jo aldri vært på stand-up show før. Men det her var veldig, veldig bra førstegangs opplevelse, det var det. Lisa Tønne var jo sånn konferansier, er det det heter? Så hun snakket liksom mellom alle komikerne, og hun var morsom. Og så fikk vi se Kristoffer fra Grimm og Kristoffer snakke film også. Ja, noe som var utrolig. Han var kjempemorsom. Ja. Jeg lo så jeg hadde vondt. Grimm åpnet med sang, og altså... Han sang Pokémon-sangen. Ja, men han kan jo så synge. Altså, det var liksom, jeg bare, ja vel, greit, han skal være flink på det tidlig, og ja, ok, greit. Og så var han supermorsom. Ja. Så det her har vært en kjempefin dag, så utrolig koselig, bare det å prate med Thea, altså vi pratet så lett med dem, så nei, nå gleder jeg meg bare enda mer til vi skal til Bergen, så nå kommer det hvertfall til å gå sakte til vi skal dit, men vi avslutter vloggen her, vi er våte, vi er trøtte og litt slitne, mye inntrykk i dag, vi ses i morgen, tusen takk for i dag, og så snakkes vi, ha det!